snill frøken. Snill, snill deg. Hjelp meg hjem. Jeg har snublet og klarer ikke å reise meg. Nei, men hva som har skjedd med deg, ja? Jeg var ute og plukket bein. Bær, bær til suppa mi og blomster, nydelig blomster. Men snublet jeg over en stor rot og vrikket ankelen min, og det gjør så vondt. Snille, snille deg, hjelp meg hjem, vil du? Hvem du? Jeg ingen. Ingen i det hele tatt. Bare en engstelig gammel dame som ute og plukker bær. En plukker bær til suppa si, så hun kan fø på fang. Gjestene. Fø på gjestene og feiter dem opp til, til den lange vinteren. Men hvorfor snakker du så rart? Fordi jeg bare en stakkars glemsom gammel dame. Ja. Hvor bor du da? Ikke langt unna. Ikke langt i det hele tatt. Hjelp meg hjem, og så skal jeg koke en deilig suppe på til deg. Ja, det skal jeg. Bare hjelp meg hjem, så skal jeg belønne deg rikelig. Du skal få belønning, ja. Ok, jeg kan hjelpe deg hjem, jeg. Ja, tusen takk. Nydelig lille sted. Vakker og snill pik, takk skal du ha. Jeg trenger mer hjelp. Nydelig vakker. Pike. Jeg klarer ikke å gå hele veien hjem, skjønner du? Hjelp meg hjem, og så skal jeg lage en god, deilig, fet suppe på nam. Jeg blir sulten selv også. La oss gå. Du må vise meg. Ja, la oss gå. Kom, kom, følg etter meg, du deilige vesen. Den gamle dame kan visst gå selv nå. Så pussig. Kanskje hun bare trengte litt oppmuntring? De ser giftige ut. Æsj, jeg vil helst ikke ta på dem. De ser giftige ut. De ser giftige ut. Æsj, jeg vil helst ikke ta på dem. Kom inn. Kom inn, ærede gjest. Jeg skal bare sjekke stoff. Suppa mi, den tykke, deilige suppa mi. Kjære venne, hva har vi nå her da? Denne suppa ikke noe stoff. Server en gjest som så myk, så velbygd og deilig, så høyst æret som deg. Vent litt her, mens jeg går og henter noen flere bær ute til, til suppa mi. Men har du ikke vondt i ryggen lenger, eller? For en sær kone. Så det noe som ikke stemmer her. Som de hodeskallene, for eksempel. De ser nesten menneskelige ut. Hva var den lyden? Hvor kom den fra? Jeg klarer ikke å klatre opp der. Dessuten så er jeg for stor til å skvise meg gjennom det lille vinduet. Grotesk innredning. Grotesk innredning. Hva de greiene? Det blod? Hva det dette vesenet driver med egentlig? Det brenner jogge meg godt i den peisen.
Jeg må passe meg, så jeg greier en søla deiser I gulvet. Den søyla da ser ikke helt stødig ut. Jeg lurer på hvem den fyren var den gangen han hadde ansikt. Æsj, det her blir for ekkelt. Den lukket og låst. Hva var det? Det høres ut som det noen inne I skapet. Den litt for stor til at jeg kan ha den med meg rundt. Men kanskje jeg kan bruke den her inne? Kjære vene! Hvem du? Har du tenkt å spise meg opp? Jeg heter April. Jeg kom for å redde deg. Oi, var det stammen min som sendte deg? Ja, du kan vel si det sånn. Jeg har møtt broren din, Ben Bandu. Ben Bandu? Bandu manu bantauru banabio tanbinaurt? Ja, jeg tror det. Han sa jeg skulle kalle han Ben Bandu. Fordi han var urolig for meg. Ja, men da kommer han til å bli kjempeglad når han finner ut at du har reddet meg. Ja, men det muligens et ørlite problem som vi må løse først. Har gribelen tatt deg også? Ja, det virker nok som om hun, det eller hva noe en gribelen for noe, har tatt meg til fange også. Hun lurte meg inn og låste døra. Ja, det slik hun gjør det. Gribelen. Hun lokker bandar og mennesker hit til huset sitt, og så koker hun dem og eter dem. Ja, det ikke mye kronkaker og kniplinger over den gamle damen der. Hva heter du? Jeg heter Bandu Utamatuta Vyatna Yamabinart. Jeg tror ikke jeg klarer å huske alt det der, for jeg lov å kalle deg bare for Bandu Uta. Og kjære venner, ja, det helt fint. Vi har lange navn. Vi bandar like lange som tunnelene våre. Du må fortelle meg mer om folket ditt senere. Akkurat nå så må vi komme oss ut herfra. Å, kjære venner. Du, kom bort hit. La oss prøve noe her. Å, kjære vakre venner. Og hva det du tenker på å gjøre? Jeg skal få deg ut. Vent litt. Tror du du klarer å knuse vinduet og komme deg ut den veien? Kjære venner, jeg fryktelig lei for det. Men jeg tror ikke jeg klarer det. Glasset for tjukt. Døra låst fra utsiden. Vent nå litt. Døra låst? Herregud, døra låst! Jeg fanget! Du, kom! Jeg skal få... Tror du du klarer å kn... Kult! Det knuste! Knuste! Jeg helst ikke vite hva det der En kost. Den kan ikke ha vært mye I bruk, sånn som det ser ut her.
Åh, kjære vene, og hva skal vi gjøre nå da? Grotesk innredning. Grotesk innredning. Jeg helst ikke vite hva det der Du, kom. Jeg skal få deg ut. Hei, stopp. Du må åpne døra for meg. Ikke stikke av. Hva I helvete skal jeg finne på nå? Jeg tilbake med bær nå. Det som skjedd her? Hvorfor det? Og breddet en uskyldig person fram I middagen din. Gribbelen! Så det så! Så du tror at du kan bare komme her og sette middagen min fri, og så slippe unna med det! Jeg kommer nok unna, skjønner du? For snart vil en hel bråte av folk, bevepne av folk, komme og lete til meg og drepe deg. Så du bør helst stikke av nå mens du enda har sjansen! Du får vel bli middagen min I dag, da? Så jeg som hadde tenkt å spare deg til I morgen. Skjerp deg litt, da. Du tror ikke du kan spise meg. Vekk meg deg! Jeg kan karate! Bort! Kom deg ut! Shit. Det ser som en hushjelp. Hei, Ben! Åh, kjære vene, hvor monster? Hun gikk opp I røyk. Men du, vet du hvor broren din ble av? Han bare forsvant. Jeg hadde ikke tid til å si ha det engang. Jeg møtte ham på veien. Han skulle hente hjelp. For gribbelen hadde vi stukket opp da han var på vei ut av vinduet. Jeg ba ham varsle landsbyen, samle sammen så mange bander som mulig og komme tilbake hit. Jeg sa at jeg skulle prøve å hjelpe deg I mellomtiden. Åh, tusen takk. Det var veldig modig gjort av deg. Modig? Åh, kjære. Du bekjempet gribbelen helt alene. Du en helt. Jeg kan takke deg for at broren min lever og for at stammen min kan leve I fred. Folket mitt vil gjerne belønne deg for det du har gjort. Vi vil invitere deg til landsbyen vår og holde en stor fest til ære for deg. Men det da ikke nødvendig. Jeg gjorde jo bare det alle ville gjort. Men det var du som gjorde det. Gi meg kartet ditt, så skal jeg vise deg hvor landsbyen vår ligger. Så må jeg forte meg av gårde for å fortelle de andre at gribbelen ikke finnes lenger.
April! Jeg er så glad for at du kunne besøke landsbyen og sitte ved leiebålene våre, sånn at vi kan få takket deg skikkelig. Gleden på min side, Ben Bandu. Jeg synes det veldig gøy å få møte dere og så se hvordan dere lever. Åh, kjære vene, du taler så vakkert. Broren min sitter der borte ved bålet. Jeg vet han gjerne vil snakke med deg. Men du må snakke med den eldste først. Han sitter i hengestolen sin oppe ved haven. Gå bort dit, og så kan du komme ned hit igjen etterpå. Og da skal vi feire flukten fra griblen. Gå bort dit, og så kan du komme ned hit igjen etterpå. Da skal vi feire flukten fra griblen. Dagens helt kommer for å hilse på den gamle Banda. La meg se ansiktet ditt, menneske. Gjør deg lavere. Mye bedre. Mennesket er nærmere jorden nå. Og hun kan kanskje også føle dem som vi gjør. Altid i bevegelse og i forandring, pustende, pulserende. Jeg føler ikke noe. Beklager. Så er mennesket kanskje ingen graver. Men vi fordømmer henne ikke av den grunnen. Mennesket er en helt. Ikke kall meg det. Jeg ikke noen helt. Jeg var bare tilfeldigvis på rett sted til rett tid. Hun gjorde ende på ondskapen i skogen vår. Og reddet en av våre små fra kaosets vesener. Følgelig er hun også en helt. Hun den vi har hørt om i gamle sanger. Stemmer ikke det? Den som skal frelse oss fra ondskapen og gjenopprette balansen, det deg, ikke sant? Jeg vet ikke. Vi får se, vi får se. I natt skal du sove i åndehulen vår. Og i morgen får vi se. Men nå må du gå og more deg. Denne festen til ære for deg. Takk skal du ha. Gå nå. Spis og drikk og dans. Og legg deg så til for natten i åndehulen vår. Vi skal snakke mer sammen i morgen, før du drar videre på reisen din. Du på en reise, ikke sant? Jo, en veldig lang en. Vi alle på en reise. Men din den viktigste noensinne. Så, gå nå. Overlat til meg å grunne over profetiene og sangene. Ravn? Å, hei. Jeg var akkurat i ferd med å lure på hvor du var igjen. Hvor var du? Jeg trodde du skulle hjelpe meg med letingen, ja. Jeg kunne definitivt ha trengt hjelp her i dag, altså. Ja, jo, men jeg sporet opp en eller annen, banda. Gjorde jeg ikke det? Ikke den vi lette etter, kanskje, men likevel. Dessuten så var jeg helt skutt. Ja, det en grense for hvor lenge jeg orker å flakse rundt før jeg må finne meg en kvist og noen saftige bær å styrke meg på. Du, apropos bær, har du smakt dem de har her? Så stikkordet er namme, kjempenam. Jeg vet ikke hva de dypper dem igjen, altså. Jøye meg. Du i det minste hel og frisk i hvert fall. Ja, da du kjenner jo meg. Men jeg kunne kanskje trenge en lopperens. Kanskje du ville gi meg en liten belønning. Belønning? Hva skulle du ha en belønning for, liksom? Ja, for jeg vil plukke mine egne lopper i kveld, da. Jeg holder deg personlig ansvarlig hvis jeg våkner med kink i nakken i morgen tidlig. Har du det gøy? Gøy, ja, det er en prim! Har du det gøy, Rav? Jeg er varm. Jeg er mett. Klinte meg en nydelig rype i dag. Flere spørsmål. Har du det gøy? Søvn. Veldig søvn. Han sover, lille klumpen. Han sover. Glødende.
kjære vene, der April. Sitt ned, sitt ned. Hvordan går det med deg? Du forsvant for meg nede ved Grimmens hus. Kjære vakre venner, jeg ber tusen ganger om unnskyldning. Da jeg så Gribbelen komme ut av skogen, smatt jeg inn I busken og løp tilbake til landsbyen. Jeg var på vei for å hente hjelp, skjønner du. Men så traff jeg på broren min, og så måtte jeg fortelle ham alt som skjedde. Det I hvert fall fint at du ikke ble skadet. Takket være deg. Og hvordan klarte du å beseire Gribbelen? Tja, det var vel mest flaks. Kampsport liksom ikke min greie. Ble du redd? Jeg har ikke vært så redd I hele mitt liv. Ganske spennende, egentlig. Men nå tror jeg det holder med spenning for en stund. Kjære vene, jeg kan aldri, aldri bli så modig som deg. Den eldste snakket om en åndehule. Hva det for noe? Det et hellig sted. Et veldig hellig sted. Der kan vi, bandafolket, snakke med forfedrene våre og be dem om råd og lære av deres visdom. Den eldste ville I hvert fall at jeg skulle sove der I natt. Hvordan det? Sa den eldste det? Det en stor ære å få sove I åndehula. Bare de som verdige til å møte våre forfedres ånder får lov til det. Wow! Hvor denne åndehulaen? Rett bak der, på den andre siden av slettet. Ha det hyggelig da, gutter. Men festen jo til din ære. Du må hygge deg du også. Hei, gutter. Ja. Veldig, veldig, veldig gøy. Ha det hyggelig da, gutter. Men fett. En hengestol beregnet på en banda. Det ikke et stort bål, men det passe varmt der inne. Og røyken har en behagelig og mild duft. Sopp. Eller stoler. Eller bekkedeler. Bak nettingen så går det tunneller ned I bakken. Bare legger meg ned på litt grann. Drit I det. I natt så skal jeg få meg en god natts søvn. Jeg tror aldri, aldri at jeg har vært så trøtt noen gang. Du driver med. Hæ? Hva det egentlig du driver med, din oppblåste kjæring? Du tror ikke virkelig at du kan redde verden, gjør du vel? Hvem du? Ikke kom her og si at du ikke vet hvem jeg Jeg deg! Men det jo... Umulig. Det bare en drøm. Det må være en drøm. Da må du tro om igjen. Det her nemlig så virkelig som det kan få blitt. Hvorfor du her? Fordi jeg skal sende deg hjem igjen. Du en patetisk liten idiot, vet du det? Det jo ikke noen vits I å la en hel verden, men to verdener, for lide for dine spede forsøk på å gjøre alt godt igjen.
Gå vekk! La meg være I fred! Og hvordan I helvete skal jeg få til det, Einstein? Jeg deg, du meg. Dessverre for oss begge vi uavskillelige. Jeg orker ikke sånn freudiansk tull nå. Det så mye å gjøre. Det mange folk jeg må hjelpe. Ha, ha, ha. Som om du bryr deg katta om de folka. Dette gjør du for deg selv. Og derfor kommer du også til å mislykkes. Klapp igjen, da. Klapp igjen. Det alltid utveien din, hæ? Be folk klappe igjen når de forteller deg sannheten. Eller kommer deg for nær. Og ikke si at jeg gjør det for pappa var så slem mot meg da jeg var liten. Latterlig unnskyldning. Hvordan skal det gå hvis ikke du klarer å stole på noen? Eller noe? Jeg klarer meg, jeg. Hva skal du ellers gjøre? Dra igjen og bli nødt til å takle alle mareritten og problemene dine? Tror ikke det. Så du bare løper av gårde, du? Hvor tror du skal slippe unna den angsten du føler både for det som har skjedd og det som skjer nå? Alt du gjør å løpe rett inn I det uunngåelige, nervøse sammenbruddet. Nå sitter vi og prater med deg selv. Det noe en stabil person ville funnet på? Hold kjeft! Hold kjeft! Så, det går så bra, Sveiplom. Det går så bra. Charlie? Det deg, Charlie? Shh, ikke vær redd. Jeg her. Jeg skal passe på deg. Herregud, jeg så glad for at du... Du jo ikke her. Det kan du jo ikke være. Jeg drømmer fortsatt. Neida, du drømmer ikke. Jeg her. Men bare I ånden. Er det virkelig deg? Vi din venn, Charlie. Vi ett med hans hjerte og sin, og hans sovende ånd med oss. Men vi taler fra de store haugene på den andre siden. Der bandene sanger aldri slutter. Du de døde? Vi har gått over I jorda. Vi ånder. Og vi har kommet for å rettlede deg. Men hvorfor Charlie? Hvorfor viste dere meg Charlie? Han elsker deg. Og derfor kan han lede oss hit, inn I hjertet og sjelen din. Elsker han meg? Charlie forelsket I meg? Du ikke alene I verden. Det mange som bryr seg om deg, både venner og familie, din virkelige familie. Du ikke alene på reisen din gjennom livet. Hva vet du om familien min? Den virkelige familien min? De våker over deg. Det alt vi vet. De har aldri forlatt deg. De har bare latt deg leve det livet du måtte leve for å forstå. Det viktig at du forstår. Forstår hva da? At livet, uansett hvor smertefullt og vanskelig det kan være, en gave. At kjærligheten uendelig, og sjelden, og dyrebar. At hver en god handling, og alle gode tanker, teller. Og at en enkelt person kan gjøre forskjell. Kan endre verden dersom hun bestemmer seg for det. Tror på seg selv og menneskene som støtter henne. Men alt så skremmende. Jeg skjønner ikke halvparten av det som foregår rundt meg. Sa ikke moderen at hun skulle hjelpe deg? Og våke over deg? Tilbød ikke Emma og Charlie vennene dine å hjelpe deg, selv om du ikke engang fortalte dem den fulle sannheten om hva som foregikk? Og Cortes, den røde, viste han seg ikke som en venn til slutt han også? Hvordan kan du være så redd som har så mange ånder med deg I din mørkeste time? Cortes, den røde? Kan du ikke fortelle meg hva jeg skal gjøre da? Jeg bare snubler rundt I mørket her. Følg hjertet og ånden din, og bruk hjernen. Dette dine våpen, og ved hjelp av dem vil du bekjempe kaos. Når du våkner, skal du fortelle den eldste at du har hatt en bakbar. At du har snakket med Banda-ondene, og at ditt navn blant vårt folk nå April Bandu Mbata. Hun blant de små, som søker og finner. Ikke gå! Vær så snill! Ikke gå!
Det ikke et stort bål, men det på så varmt der inne. Og røyken har en behagelig og mild duft. Ikke akkurat den mest behagelige sengen jeg har legget I, men grei nok. Oi, hun våknet! April! God morgen. Den nye dagens hilsener til deg også. Har du sovet godt I åndehula? Ja, med siden av stemmene, åpenbaringene, de skarpe steinene og den fuktige mosemadrassen? Nei, egentlig ikke. Så åndene besøkte deg? Ja, det ser sånn ut. Forfedrene våre alltid med oss. Fra tid til annen taler de til dem som blitt utvalgt til å sove I åndehula. Det en stor ære at de talte til deg. En virkelig stor ære. Akkurat nå jeg villig til å bytte ut all verdens ære mot en god nattsøvn. Åh, kjære vene, du så fryktelig gøyal. Menneskebyen må jo renne over av latter hvis alle mennesker så gøyale som deg. Den eldste vil snakke med deg igjen. Jeg må gå og synge nå, nede I tunnelene. Nå kan jeg endelig begynne å grave sammen med de andre voksne. Det blir bestemt I dag. Så fint da! Og tusen takk. Må balansen sørge for deg på reisen. Jeg kommer aldri til å glemme deg. Ikke jeg deg heller. Aldri noensinne. Du kommer tilbake etter at reisen din over. Jeg skal I hvert fall prøve. Ha det da! Åh, kjære, sånn avskjede klarer jeg bare ikke, men... Farvel da. Du våken? Har du sovet godt? Omtrent som jeg hadde forventet, egentlig. Du, vet du hva ordet bakbar betyr? Bakbar? Hvor har du hørt det ordet? I en drøm? Drømmer ikke bare drømmer I åndehulen. De har en egen dimensjon der inne, og noe åndene bruker når de vil rettlede oss. En bakbar en visjon av deg selv som forteller sannheten på to måter. Den ene den mørke sannheten. Det denne siden du ser når du ikke sikker på deg selv eller sint. Den andre sannheten det motsatte av den første. Det på denne måten du må se deg selv for å kunne være lykkelig. Men åndene minner oss på at begge sider like viktige. At du ikke kan elske deg selv uten først å se feilene dine. Var de der på ordentlig, de personene som jeg så? Åndene bruker masker for å overbringe budskapene sine. De snakker gjennom de av fortidens og nåtidens stemmer som betyr mye for deg. Budbringene aldri de samme. Ei heller budskapene, men du må høre på dem og ta hensyn til dem. De sa at navnet mitt blant bandafolket skulle være April Bandu Mbata. Hun blant de små som søker og finner. Så du den vi synger om, menneske som skal komme oss til unnsetning og redde vår verden, og som kommer til å rive den I stykker. Du bringer både glad og nedslående nyheter til bandafolket, April Bandu Mbata. Både håp og fortvilelse. Denne verdenen vil aldri bli den samme etter at du har reist gjennom den. Men vi takknemlige, og jeg stolt over å ha møtt deg og kunne gi deg det du kom for. Men det var jo bare tilfeldigheter som gjorde at jeg kom hit. Jeg hadde jo ikke planlagt noe med det. Jo da, du hadde det. Dette det du kom for. Hva det for noe?
Det er den stein vi fikk av fedrene. Den vi skulle passe på frem til i dag. Vi har hatt den lenge. Oi, det er jo en del av plata. Så du vet det. Du kom for å få denne steinen, selv om du ikke visste det før nå. Jeg gjorde vel kanskje det da. Takk skal du ha. Nå må du fortsette reisen, April Bandu Embata. Husk at vi er din stamme nå. Derfor er du velkommen ved våre bål og i våre hauger når du atter er på disse kanter. Jeg er beæret. Tusen takk. Måtte du alltid ha jord mellom tærne. I like måte. Farvel. Du må våkne! Hæ? Skru av det der sterke lyset her, mamma. Jeg kaller sola. Du, velkommen da, tilbake til din levendes verden. Jeg hadde en sær drøm om en kalkun med den småfine stjerten, vet du, med røde sko. Du var der, og han var der, og kanskje ikke var noen drøm. Noen bør ta en alvorlig titt på den skallen din en dag. Men nå har vi nødt til å dra i gårde, med en gang. Hva, gjør vi det? Ja, det gjør vi. Kom, så tar vi dem. Hvem er det vi skal ta igjen? En eller annen ond alkemist som vil herske over kloden ved hjelp av sin sorte magi. Jaha, akkurat. Skal jeg holde utkikk etter andre potensielle farer jeg da? Som slagmus, for eksempel? Gjør det, du. Ok, greit. Denne delen av steinplata fikk jeg av Banda-folket. Mygg overalt. Håper ikke en av de svermene landet trynet på meg. Tenk om jeg hadde fått malaria nå. Sumpvann. Det er noe som beveger seg der nede. Noe stort. Mygg. Sumpvann. Mygg. Sumpvann. Den reisen er noe jeg helst ikke vil gjenta. Mistet jeg noe? Det føltes som om jeg mistet noe. Ja, uansett så ble det vel spist opp av et av de vesenene. Bløt å ta på. Nesten som hudkrem. Jeg tar med noen, bare sånn i tilfelle jeg får tørre hender. Jeg skader aldri å være forberedt på sånne kriser. En bløt lilla blomst. Han er nok ikke her. Jeg får prøve igjen senere. De ser ut som lilla tulipaner. De er vakre, men de er litt dystre for min smak. Hvor er begravelsen, liksom? Det ser ut som en hushjelp.
ikke rart du mister bakkekontakten når du bor I en kåk som du Lurer på om det der Arkadias svar på campingbilen? Du slipper jo å pakke underbukser til ferien når du bare kan ta med deg hele leiligheten. Lurer på om det der De bærene ser ganske saftig ut, men jeg har lært at du skal aldri sku hundene på årene. Jeg mener, tenk om de giftige, eller enda værre. Merkelig overflate. Fingrene mine prikker. Å, herregud! Hva? Jeg skjønner ikke hva du sier. Du kan ikke snakke litt tydeligere. Umulig? Ok, det må jo finnes en eller annen måte å hjelpe deg å snakke på. Forresten, tror du kunne hjulpet meg opp dit? Inn I borgen? Jeg kan ikke magi, sorry. Men jeg kan prøve å få myka deg opp. Jeg går ikke inn I den sumpen igjen. En bløt lilla blomst. Vakre, men litt vel mørke og dystre for min smak. De bærene ser modne og saftige ut. Hei igjen! Så jeg må altså myke deg opp, før du kan hjelpe meg å komme inn I slottet. Stemmer? Ok. Vakre, men litt vel mørke og dystre for min smak. Jeg går ikke inn i den sumpen igjen. Den går nå. Jeg trenger ikke å trekke den opp igjen. Jeg ikke sulten, egentlig. Nei, det smaker dritt! Et kort over Nordlandene. Det meningen at jeg skal levere det til Tun Lujek, som bor på vertshuset Vandringsmannen. Det ser ut som en hushjelp.
Altså, jeg går ikke inn I den sumpen igjen. Vakre, men litt vel mørke og dystre for min smak. Lurer på om det der Arkadias svar på campingbilen? Du slipper jo å pakke underbukser til ferien når du bare kan ta med deg hele leiligheten. Han nok ikke her. Jeg får prøve igjen senere. Det kjølig her ute. Du burde få på deg en genser. Kan ikke bli for kjølet nå, vet du. Ikke med hele kosmos skjebne hvilende på dine skuldre. Jeg har det fint, da. Hva driver du med? Holder øyne og ører åpne. Svever rundt på oppstrømmene. Du vet, gjør den der ørne-greia. Begynner å få tegen på det nå, jeg. Spotter deg minst 100 meter unna, jeg. Utrolig imponerende. Ja, ikke sant? De kaller meg ikke luftens baron for ingenting. Kaller de deg virkelig det? Nei, men snart. Ved balansen, de skal få øya opp. Så hva kan jeg gjøre for deg, elskede? Det noe jeg kan hjelpe deg med, baby? Det noe jeg kan hjelpe deg? Jeg vil at du skal fly bort dit, og så kan du plukke et par av de bærene til meg. Og du? Yes, ma'am. Ikke spis de opp? No, ma'am. Takk skal du ha. Jepp, jeg tar meg en tur og skaffer meg litt blikktrening. Jeg hender når du skal speide etter damene på litt avstand. Jeg ikke sulten, egentlig. Jeg har ikke lyst til å dra på disse klissete bærene stort lenger. De farger på buksa mi. Jeg ikke sulten, egentlig. En klebrig, grøtete fuktighetskrem som jeg laget ved å blande bær og blomster.
Sånn, det bedre? Myker. Ja. Men jeg tror ikke denne salva kommer til å funke I all evighet. Jeg heter April forresten. Loran, jeg sjømann, og du nødt til å hjelpe meg å flykte. Jeg tror ikke jeg holder ut stort lenger. Men hva har skjedd med deg? Den fordømte alkemisten kastet en forbannelse på meg og gjorde meg til stein. Så plasserte han meg her som en portvakt og anker for den fordømte borgen hans. Det var for nesten 6 fullmåneder siden. Har du stått her I et halvt år? Forbannet være balansen. Når du sier det på den måten. Det jo en tidsalder. Kona mi sover sikkert I en annen manns seng nå. Den fordømte magien. Bannere hadde rett. Hva mener du med at bannere hadde rett? At vi har vært prisgitt balansen alt for lenge. Det på tide med endringer og gi kontrollen tilbake til folket. Ja, men hadde det hjulpet deg da? Da ville I hvert fall ikke sånne svarte kunstnere som roper klaks få holde på som de gjør. Du ikke enig? Jeg vil ikke diskutere politikk med deg nå. Jeg har dårlig tid. Hvem det som diskuterer? Åh, den fordømte steinhuden min! Hjelp meg! Hvordan kan jeg hjelpe deg? Det ikke bare meg. Han har mange menn der oppe som blitt sendt ut for å ta knekken på ropeklaks. Tjenere, sjømenn, handelsmenn og soldater. Forbannet være balansen. Vi alle blitt forvandlet til stein, og sjelene våre fanget I den krystallen han har oppe I tårnet sitt. Han trekker kraft ut av den, kraft han ikke har rett på. Men dette fordømte problemet med balansen har forstyrret tingenes naturlige orden. Det vil aldri ha skjedd dersom banner hadde fått bestemme. Ting ville ha vært som de var for lenge, lenge siden. Så alt var bare fryd og gammen, da? Det var sikkert problemer da også. Men denne oppsplittelsen, og den ikke naturlig. Vitenskapen og magien hører sammen og burde styres av folket. Ikke av en eller annen naken fyr I et tårn langt unna. Men vi har viktigere ting å tenke på akkurat nå. Som hvordan vi skal komme oss inn I borgen, beseire denne klaksfyren og befri sjelen din? Jo da, du rett. Jeg kjenner at musklene mine begynner å forstene seg. Vi må skynde oss! Hvordan kommer jeg meg inn I borgen? Jeg skal trekke trappa ned for deg. Når klaks kommer og går, myker han meg opp en liten stund, slik at jeg kan heve og senke trappa fram, og så forsteiner han meg på nytt. Når du der inne, og hvis du klarer å bekjempe den gærne fyren, jeg skjønner ikke hvordan du skal få det til, men... Du, jeg ganske smart, skjønner du. Jeg ikke akkurat noen nepe, heller. Hva for noe? Men dersom du nå beseirer Klaks, så må du finne arbeidsværelsen hans og knuse krystallen, sjelesteinen hans. Det burde bryte forbannelsen og gjøre oss normal igjen. Det jo en plan. Ok, da setter vi I gang. Pass på hodet. Labyrint. Supert. Jeg bare digger sånn opplegg. Der sprang han opp. Ned I avgrunnen. Hvem var det? Vent ikke, Sina. Ond trollmann. De høres ut som Rikard den tredje på crack, alle sammen. Han strekker ut hånda, som en tigger. Strekker ut hånda, som en tigger. Ah.
salt. Pepper, salt. Steinstatuen holder et stort timeglass. Det en pergamentrull. Skräck. Men det här är ganska skummelt. Den är säkert viktig den dörren där nere. Men hur ska jag komma dit? Här sprang jag upp ner I avgrunden. Det ser som en hushjälp. Steinstatuen holder et stort timeglass. Salt. Pepper. Antar hun ikke vil at jeg skal få tak I den rullen. Det ser nesten ut som en annen versjon av meg selv. En mørkere, speilvendt versjon. Han nok ikke her. Jeg får prøve igjen senere.
Nei, jeg stoler ikke på den der speilvente versjonen av meg selv. Hun ikke helt god. Hvem det som banker på? Han var jagge stiv I ansiktet. Han var jagge stiv I ansiktet. William roper klaks, men han ikke knuslet når han først bygger ting. Vent, det menneskebein det der nede? Endelig! Du begynte nesten å tro at labyrinten min var for vanskelig for deg. Velkommen til min ringbolig, liker du den? Den bygd av de beste arkitektene I Arkadia, etter min egne spesifikasjoner. Siden de blitt en fast og ganske dekorativ del av sitt eget byggverk. Men hvor blir det av manerene mine? Jeg som du sikkert allerede vet, roper klaks, og du Drit I deg. Jeg driter deg ikke I slikt. Det vet nok hvem du Du kommet for å ta rotta på meg, du. Sånn som så mange andre før deg. Men det går nok ikke. Du vil bli fanget I stein akkurat som alle de andre. I all evighet, faktisk. Det tror jeg I hvert fall ikke. Sett fangene fri og slipp løs vinden. Jeg uhyre lei for det, men jeg har andre planer. Jeg må nok skuffe deg. Dessuten må jeg nok også ta sjelen din I samme slengen. Hvorfor gjorde du om de menneskene til stein? Spørsmål, spørsmål, spørsmål! Jeg trenger vel ikke å forklare meg overfor deg, patetiske lille kjøterbarn. Vet du hvem foreldrene dine Ikke det, nei. Hæ? Hva det du vet om foreldrene mine? La de små barn komme til meg. Hvorfor et nydelig uttrykk. Det min livsfilosofi. De små barn. Deres skrik så vakker. Deres tårer så salt. Vet du hva? Du en jævla drittsekk. Jeg vet du det. Men hva jeg? Hvorfor fanget du vinden? Hvorfor spiser ulven lamme? Var det noe svar? Fordi jeg kan, lille jente. Fordi jeg kan. Og fordi jeg den jeg fordi jeg sulten. Og fordi tiden inne. Jeg tror du gjorde det bare fordi du har dårlig selvtillit, og så må du vise frem den lattelige magien din hele tiden for hele verden. Hold kjeften din! Jeg skal sluke deg! Jeg skal... Men nå må vi da ikke miste selvkontrollen. Nei, det må vi ikke. Vær beredt på å møte din skjebne. Vær beredt på å møte din skjebne? Klisjé, klisjé. Det alt du får til? Bare vent. Og hva du så tenkt å finne på da? Hva tror du har skjedd med dem som har kommet med våpen og magi? Jeg har forvandlet dem til stein, alle sammen. Jeg eier til og med sjelene deres nå. De vil gi meg næring og styrke så lenge jeg trenger dem. Så originalt. Har du kanskje lest litt mange eventyr I det siste, eller?
Å, så kostelig! Ser du? Jeg kunne flerre kjøtt av knoklene dine på ett sekund, lille frøken. Tror du liksom at du kan beseire meg? Hva med en skikkelig utfordring, da? En skikkelig... Hva mener du med en skikkelig utfordring? Jeg kan ikke bekjempe deg med magi, for jeg er nemlig ikke trollmann eller heks. Svindlere og bedragere, hele gjengen. Den eneste virkelige magien er alkemiens magi. Men selvsagt kan ikke du bekjempe meg med magi. Det er derfor jeg kommer til å vinne. Hva er det som er så kult med det, da? Det er jo ikke noen utfordring, det er jo en ren walkover, det. Hvis vi jevner ut oddsene litt, så vil du ha mye større glede av å gjøre meg til stein etterpå. Jeg skjønner at du prøver å lure meg nå. Men jeg blir nysgjerrig. Kom igjen! Gi meg noe å bryne meg på. Jeg utfordrer deg til en konkurranse i enkel aritmetikk. Jeg kommer bare til å bruke denne lille greia her i kampen mot ditt overlegne intellekt. Bare kom igjen! Men så er leken over. Etterpå tar jeg sjelen din og fanger deg i stein for all evighet. Greit nok for meg. Her er den første. 49 ganger 11. 49 ganger 11, hva da? Tall! Tenk på epler og appelsiner. 49 epler ganger 11 appelsiner. 49 ganger 11. La meg se. Sette til ett tall i minne. Del på tre. Hva skal jeg med den femmeren da? Asj, jeg glemte. Dermed ender vi med... 9! 9! Feil! Svaret er nemlig 539, og det var en veldig enkel oppgave. Klarer du ikke bedre enn her, eller? Best av tre! Ok, jeg skal gi deg en enda enklere enn denne gangen. 603 delt på 3. Haha, du undervurderer mine krefter, lille pike. 5867,2. 0,3. Skivebom, kompis! Det er 201. Du tappte! Gi meg den tingen! Dette er mystisk. Dette er virkelig... Hva er det den gjør? Er det store? Kraften! Kraften! Kraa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 
Og jeg som alltid har hatet matte. En krystallkule med små lysflekker som beveger seg på innsiden. Det må være her Klaks har fanget sjelene til de stakkars menneskene. Jeg rekker ikke opp. Gardinene? Smart fyr, han der roper Klaks.
Takk for at du I hvert fall åpnet vinduet denne gangen. Ser nebben mitt greit ut der. Jeg tror jeg fikk et hakk I det. Oi, du, sorry. Hva foregår her? Flott kåk du her, men den der gal alkemist-greia vel kanskje ikke helt deg, va? Jeg har ikke tenkt å bli her. Shit, jeg, hvorfor ikke? Du holder deg på farten. Tyveli-alarm ikke noe stort møst, og du kan skremme vann av folk, du. Når du sier det på den måten? Nei. Det opp til deg, det, så... Hvorfor kalte du på meg? Hva det som skjer der ute? Det som skjer at vi for øyeblikket suser av går I en høyde på ja, veldig høyt. Og hvor har vi tenkt oss? Vi sakte, men sikkert på vei ingen steder, unntatt opp. Som du kanskje husker, det ingen vind. I løpet av et par timer blir det kjølig og tungt å puste. Ikke så innmari behagelig, jeg redd. Jeg trenger litt hjelp her. Jeg skal gjøre mitt beste. Hva jeg skal gjøre? Tror du at du kunne få tak I den flakongen for meg? Jeg kan kanskje dulte den over henne, men det ikke sjans jeg har for at jeg klarer å løfte den. Nei, Ram kan miste den og ødelegge flasken. Ringende lyd, som glassbjeller. Det lukter, det vanskelig å si egentlig, men ganske skarpt og jordete. Kaldt å ta på, som is. Det lukter ozon. Kjennes fuktig og lett, nesten luftig. Høres som torden, langt borte. Det lukter, vanskelig. En krystallkule med fortapte sjeler. Vinduet lukket, og jeg kan ikke se noe gjennom det. Jeg vet ikke hvor høyt oppe vi men det skyer under oss, og jeg kan ikke se bakken. En kran som kan brukes til å få innhold over I en beholder. Tomme glassrør. Som ja, friske blomster. Det kjennes mykt som silke og veldig skjørt. Høres ut som raske slag med tynne vinger.
tomme glassrør. Jeg vil ikke søle bort noen av ingrediensene, for jeg vet hvilke jeg skal blande. En stor støpejernsgryte. En magisk formel. Skyer og spindelvev pluss en magisk finger. Dersom alkemi ligner på kjemi, så den siste der en eller annen slags katalysator eller noe. Skyer og spindelvev samme katalysatoren gjør usynlig. Denne siden blitt revet ut, slik at jeg bare kan se noe av det som står der. Siden han tok seg bryet med å rive den ut, så må det være viktig. Denne siden her bare delvis leselig. Skyer og spindelvev med katalysator skaper usynlighetsmikstur. Skyer og spindelvev. Det lukter... Det vanskelig å si egentlig, men ganske... Det lukter ozon. En kran som kan brukes til å få innhold over I en beholder. Oi, det funker ikke helt. Tomme glassrør. Jeg rekker ikke opp. Kristallkule med fortapte sjeler. Nei, Ravn kan miste den og ødelegge flaska. En jernmynt. Thank you.
En stor støpejernsgryte. Den står og småkoker. Det brenner under den. Tomme glassrør. Ond alkemist eller ikke, han har I det minste gjort litt for å stasje opp stedet. Ond alkemist eller ikke, han har I det minste gjort litt for å stasje opp stedet. Stort? Jo da, men jeg kan ikke se noe gjennom det. Det virker nesten som det tåke utenfor. Au! Just, det her jo bare en tegning og en trapp. Nei, jeg stoler ikke på den der speilvente versjonen av meg selv. Hun ikke helt god. Dette bare et maleri av en trapp. Dette bare et maleri av en trapp. Det lukter som dråper av morgendugg. Det føles som tynne hårstrå. Jeg hører raslingen av tynne bein. Skyer og spindelvev med katalysator skaper usynlighetsmikstur. Ringende lyd. Det lukter ozon. Høres som tor. Thank you.
Det lukter, det vanskelig å si egentlig, men ganske skarpt og jordete. Jeg tar denne miksturen over et glassrør. Heldigvis det små nok til å ha I lommene. En magisk mikstur som med litt flaks kan gjøre meg usynlig. Nei, jeg stoler ikke på den der speilvente versjonen av meg selv. Hun ikke helt god. Det usynlig? Det bare så kult. Synlig igjen. Bra timing. Jeg må passe på så jeg ikke mister denne guffa her. Kjekk det her da, hvis du skal snike deg forbi køen på diskotek. En løsrevet bokside. Skal man dømme ut fra den sirlige skizofrene håndskriften og de kjempedetaljerte tegningene, så må det her komme fra en bok med magiske formler. Skyer og spindelvev med katalysator skaper usynlighetsmikstur. Jeg tar denne miksturen over et glassrør.
Nei, Rand kan miste den og ødelegge flaska. Jeg tar en liten slurk. Bittersmak. Jeg føler meg litt lettere. Jeg kunne nok sprette ganske høyt hvis jeg ville. Høysan! Jeg burde spare litt av dette stoffet til OL. Jeg kunne jo tatt gull både I høydehopp og stavsprang. Lukter som hardkokte egg. Au! Det brenner! Høres ut som noe som brenner. Jeg tar denne miksturen over et glassrør. Kaldt å ta på. Som is. Det lukter... Det vanskelig å si egentlig. Jeg hører en fjern, ringende lyd. Som glassbjeller? Hva om vinden bare blåser inn igjen? Nei, jeg må finne en bedre måte å spre stoffet på. Ta tak I dette røret her. Slabert, hva skal det være godt for? Det skal du få vite. Jeg vil at du skal fly ut der, så høyt som du klarer, og så tømmer du miksturen ned I skyene. Hva om det torner, da? Jeg liker ikke lyn. Lyn har sendt bedre fugler enn meg I uløka. Greit. Jeg skal gjøre det. Jeg din trofaste venn I nøden. Ser det som det funker? Dette var dette. Det fortsatt litt igjen I flaska, hvis du skulle trenge det senere. Jeg tar denne miksturen over et glassrør. Jeg
lagde denne miksturen ved å mikse dobbelt dose svovel, og det tydeligvis en ganske eksplosiv kombinasjon. En slags nitroglycerin det her. Tar denne miksturen over et glassrør. Denne miksturen skal brukes til å binde magi. Hva nå enn det betyr. Det bedre å spare den til jeg trenger den. Det bedre å spare den til jeg trenger den. Kaptein Nebbeve? Ja, er det bare deg? Hvor har du vært? Hvor jeg har... Husker du ikke det? Jeg dro nordover for å finne ropet klaks og få han til å slippe fri vinden. Ja, stemmer. Vinden tok seg faktisk opp I natt, men... Men hva? Jeg regner ikke med at det holder seg mer enn et par timer. Toppen en dag eller to. Men jeg har jo beseiret alkemisten. Jeg befridde til og med fangene hans. Jeg ødela sjelesteinen, seilte tilbake hit til det svevende slottet hans, og du... Du tror ikke på noe av det, du, gjør det vel? Nei. Kult. Jeg har beseiret ropet klaks! Har du hodet hans med deg da? Jeg beseiret han. Jeg sa ikke at jeg drepte han. Nei, vel nei. Kan vi sette seil mot alene nå? Ja, vinden har tatt seg opp litt, men jeg tror ikke det varer. Jeg vil ikke at vi skal bli liggende langt I havs når det røyer igjen. Så vi må nok vente noen dager til. Takk skal du ikke ha. Kaptein, jeg beveger... Takk skal du ikke... Det bedre å spare den til jeg trenger den. Det bedre å spare den til jeg trenger den.
Det er bedre å spare den til jeg trenger den. Klokka går. Ser ut som den passer her, men jeg beholder den på meg, så jeg har alle de fire delene av steinplaten. Det er bedre å spare den til jeg trenger den. Westhouse? Hallo? Han vel ikke hjemme. Han burde låse. På den andre siden så det vel ikke mange som vet at det bor noen her nede. Han ikke hjemme. En brun, litt røykfarget væske. En kjerre trukket av et av de merkelige dyrene. Unnskyld? Ja? Vet du når hun kommer tilbake? Jeg vet ikke barnet mitt, men det kan nok ta litt tid før hun finner et skip som trenger navigatør. Tusen takk. Var hyggelig. Bare aske igjen der inne nå. Forskjellige flasker, urter og krydder. Men det var ganske behagelig. Nå har jeg god lyst til å sparke deg. Har du ikke levert det kartet til Tunlujek ennå? Shit! Jeg glemte det. Med balansen! Så kom igjen da! Har du levert kartet til Tunlujek på vandringsmannen ennå? Shit! Jeg glemte det. Med balansen! Så kom igjen da! Det han som driver koppespillet. Det han som driver koppespillet. Lurer på om det skal forestille en eller annen, eller om det bare et gammelt hode.
tempeldøren her igjen. Snodig. Kanskje det utenfor åpningstiden? Lukket. Det et blomsterbedd. Ingen hjemme. Ingen hjemme. Det bedre å spare den til jeg trenger den. Det bedre å spare den til jeg trenger den. Det bedre å spare den til jeg trenger den. Det bedre å spare den til jeg trenger den. Kaptein Nebbeve? Jeg har noe som du trenger. Hva da? Si det da, for pokker. Hva det? Ingenting. Du husker avtalen vår? Jo da. Hva gikk det ut på igjen? Du frakter meg til allé hvis jeg besegner ropet klaks og setter vinden fri. Ja da. Det vel like sannsynlig at du besegner klaks som at jeg ansetter en kvinnelig navigatør. Ja, ja, men sånn. Splitte mine bramseil. Det sterkt krutt du har der. Det vinden. Se nå. Milde jal for et vindkast. Det må være sterk magi det der. Og det mer der det kommer fra. Skulle ikke ha lyst til å dele litt? Med den magien der kunne vi stryke og gå til gen, kjøpe opp en last med epler og være tilbake før konkurrentene kommer under. Vær med hva som egentlig foregår. Jo da. Hvis du bare frakter meg til allé, så som du lovte. Balansen være forbannet. Kvinner ombord. Hvor skal det ende? Ved alls tarmer. Møt opp her I ettermiddag. Da seiler vi enten du her eller ikke. Som om du skulle komme deg noe sted uten vindmagien min. Og sa ikke du noe om å ansette en kvinnelig navigatør? Filleren! Må du nå henge deg opp I alt jeg sier? Vet du ikke at Jarl har forbudt kvinner å ri på bølgene? Høres ut som gammelt visva, spør meg. Men det ditt valg. Jeg kontrollerer vinden, og nå får du lære deg å behandle kvinner med respekt. Jeg har gått tom for eder og forbannelser her. Ja, skal vite at jeg trenger en navigatør. Ja vel, ja vel. Vær her I ettermiddag, du, med navigatøren din. Ikke det at jeg noensinne tilla den fordrukne profeten Jarl så mye vekt har likevel. Det bedre å spare den til jeg trenger den. Kaptein! Er det bare det? Takk skal du ikke.
Unnskyld at jeg trenger meg på, men du Tun Lujek? Ja, det meg. Jeg har en forsendelse til deg. Mm. Et kart over Nordelandene. Ja, hadde nesten glemt at jeg bestilte det. Sorry, du skjønner jeg var innom her for et par dager siden, men du var ikke her. Nei, jeg var ute og søkte hyre. Hjertelig takk skal du ha. Jeg kommer til å trenge dette kartet, nå som jeg må gå til Khorasan. Hvorfor skal du gå til Khorasan? Jeg har ikke råd til å betale for overfarten til Ilbukta, siden jeg hverken har jobb eller klarer å skaffe meg en her. Du fra Khorasan? Nei, jeg fra Sydlandene. Jeg har aldri vært i Khorasan. Men hvorfor skal du akkurat dit da? Fordi jeg har hørt at kvinner kan få hyre der. Her i Marcuria vil ikke kapteinene ha oss ombord. Jeg har hørt det. Men du skulle ikke være nødt til å reise et helt annet sted for å få jobb. Så urettferdig. Rettferdig eller ikke. Det tradisjon. Og tradisjoner vanskelig å forandre. Hvorfor du så deppa? Det så tydelig? Ja, jeg beklager. Det ikke meningen å la det dårlige humøret mitt gå ut over andre. Du, det gjør vel ikke noe? Det noe jeg kan hjelpe deg med? Jeg tror nok ikke det. Hvis du ikke skipskaptein og trenger en navigatør, da. Men du jo kvinne. Du navigatør? Ja. Og jeg har papirer på det. Vil du se? Nei, jeg tror det jeg. Og du ser etter jobb? Jeg har søkt i mange måneder. Men kapteinen vil ikke ha kvinner i mannskapet, så jeg skal reise av gårde til Khorasan i morgen. Men jeg har jo en jobb til deg, hvis du vil ha den. En jobb? Som navigatør? Ja, på en båt som kalles Den hvite drage. Vi skal dra i ettermiddag, hvis du er interessert. Hvis du mener det alvorlig, så. Da jeg mer enn interessert, vil kaptein ha en kvinnelig navigatør. Denne her, så. Det blir ikke noe sjøreise på han ellers. Bare pakk sakene, og så kommer du deg ned til havna. Snakk med kaptein Horatio Nebeve på Den hvite drage. Si at det var jeg som sendte deg. Jeg heter April. Takk skal du ha. Jeg heter Tun Lujek. Jeg deg stor takk skyldig. Skal du reise sammen med oss? Ja. Så vi ses der nede. Takk så mye. Har du levert kartet til Tun Lujek på vandringsmannen nå? Altså, det har jeg fikset for lenge siden. Ja vel, men da kan jeg jo endelig sparke deg da. Du den mest inkompetente visegutten jeg noen gang har hatt. Gi meg leveringslista og pell deg vekk herfra. Altså, jeg tror at jeg la frem den lista et eller annet sted. Langt vekk. Ved alle guder! Ikke bare har du gjort en elendig jobb, og vil også lauge flå meg levende og henge skinnet opp til tørk. Husker du meg? Jeg prøver så godt jeg kan å glemme. Jeg får prøve igjen senere. Det ser ut som en hushjelp.
ingen hjemme. Han er ikke hjemme. Er du tilbake fra reisen nordover? Godt at du tilbake. Jeg var litt bekymret. Var du bekymret for lille meg? Så hyggelig! Jeg tok faktisk kål på en alkemist der oppe også. Det hadde du sikkert ikke trodd jeg skulle klart. Jo da, det visste jeg at du kunne. Du jo tross alt... Jeg var bekymret på grunn av urolighetene I vest. Hvilke uroligheter? Tyrenerne. De forlot byen I skarer I forrige og mange av banneres menn var blant dem. Jeg frykter vi går mørke tider I møte. Du mener vel ikke at det skulle bli krig? Jo. Det har gått halvannen mannsalder siden forrige gang vi var I krig med tyrenerne. Men forholdet har alltid vært anstrengt. Og nå som bandere har klart å piske opp stemningen, tørste nok tyrenerne etter både blod og hevn. Vold det eneste språket de forstår. De et folk uten ære, og lar seg lett friste av krigens glans. Herregud, så grusomt! Men byen trygg, ikke sant? Det en stor by. Jo da, men ikke godt befestet. Marcuria har ikke vært I krig på århundrer. Og folket har glemt krigens lover. En sterk hær kan innta byen uten store problemer. Derfor jeg redd for både vår og din sikkerhet. Hva mente du da du sa «du jo tross alt»? Tilgi en gammel mann hans skepsis. Men jeg burde ha stolt på deg tidligere. Selvfølgelig burde du det. Hva du tenker på? Jeg tenker på sannheten. At du den som vil våke over den I tusen år. At du av balansen, og at balansen I deg. At du den som født med den tyngste plikt av dem alle. Du den neste vokter, April. Den trettende I rekken. Nei, du tar feil. Jeg kan jo ikke være noen vokter. Det ikke mulig. Det sikkert. Jeg tvilte I det lengste. Det var en tabbe å kunne ha kostet oss balansen. Du sterkere I balansen enn noen annen før deg. Åh, pokker ta Cortez, han sa jo ikke noe. Hvis jeg hadde visst det, så ville jeg ikke ha kommet. Jeg vet ikke hva jeg ville ha gjort, men jeg ville I hvert fall ikke ha kommet hit. Kanskje han ikke visste det, eller kanskje var det nettopp det han gjorde, og visste at det ville være klokest å ikke si noe til deg. Men jeg sier det nå, fordi du kan ikke være her. Du for verdifull. Du må dra. Jeg drar til allé I ettermiddag. Bra. Tyrenerne ikke et sjøfarende folk, og disse øyene trolig det tryggeste sted I hele Arkadia akkurat nå. Jeg vil gjerne gi deg noe du kan ta med deg før du går. Jeg lett gjennom enklaven I hele natt. Den har samlet støv I mer enn 10.000 år. Nei, men jeg vil jo ikke ta ansvar for noe så gammelt. Du har ikke ansvaret for det, det ditt. Fedrene har bare tatt vare på det frem til den dagen den 13. Vokte skulle hente det. Og nå du her. Vær så snill og ta det. Det balansens talisman. Bare kjent for noen få. Den nevnes bare I en tekst. Gjenforeningens skrift. En av de 13 balanseskriftene.
Hvordan funker den? Skriften sier ikke noe om hva den skal brukes til, men den din nå, hva det enn er. Jeg sikker på at den vil komme til nytte når du finner ut hva det. Den har sterke, magiske egenskaper. Veldig sterke. Takk skal du ha, selv om jeg egentlig skulle ønske jeg slapp. Du vokteren, barnet mitt. Din skjebne både vidunderlig og grusom, men sånn det. Hvis du avviser den, så avviser du også vår framtid. Men jeg har tro på deg. Og det var det jeg var redd for. Hva om jeg driter meg ut? Balansen bevarer. Balansen beskytter. Ha tiltro til balansen. Og ha tiltro til deg selv. Farvel. Og lykke til på reisen. Balansens talisman. Fikk den av Tobias. Det ser ut som en hushjelp. Endelig. Vi må komme oss av gårde før det blir for sent. Det fortsatt 7-8 timer igjen til det blir mørkt. Kom ombord. Har jeg fortalt at jeg egentlig hater vann? Nei. Minn meg på at jeg skal gjøre det en gang. Herregud, nå har jeg jo spytt, men jeg har kvalm ennå. Epletønna. Halvtomt. De eplene den eneste maten vi har. Ja, og så fisken vi fanger da. Så man skal ikke kaste halvspiste epler tilbake opp I tønna. Mm, her et fint og saftet. Jim? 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 En grov trekiste. Den tom. En melsekk. Ser ut som en ordentlig sjømann, jo. Aye, aye, captain. En melsekk. Det blir bare bråk. Den jo allerede åpen. Det blir bare bråk. Den jo allerede åpen. Thank you.
En grov trekiste. Den tom. Det blir bare bråk. Den jo allerede åpen. Jeg gleder meg ikke akkurat til å legge meg ned I den der igjen. Jeg drømte at jeg kjørte berg- og dalbane hele natt, og jeg som ikke liker Tivoli engang. Hallo, vakt. Nesa mi klør. Sover du når du har tørn? Storm från fra vest på vei hitover ser ut som en skikkelig svær enn også! Må Jarl forbarme seg over oss. Det en kaosstorm. Hvor pokker kom den fra sånn uten videre? Og hva det som trekker den hitover? Navigatør, vi må endre kurs. Vi må vekk fra stormfronten og inn I trygg havn. Ah, føler meg ikke helt bra. Den glasskula har en merkelig magisk glød. Kanskje det et slags kompass? Kaptein? Kaptein? Ikke forstyrr. Det mye å gjøre. Vi må komme oss vekk fra stormen, sånn at den ikke treffer oss som Jarls nådeløse hel og knuser oss til pinne. Men vi skal fortsatt til allé, ikke sant? Ha, det kan du bare glemme. Vi må styre klar av øynene nå for å unngå de farlige farvannene. Vi skal rake veien til G1. Men jeg må til allé. Det dødsviktig. Og for skipets og mannskapets del det dødsviktig at vi skifter kurs mot G1. La meg nå være I fred.